Du har en hel sekvens med øyenbrynene. Svetter du like mye som meg? Bare blank. Ja, ikke sant? Sånn. Som... Du har en svart der. En svart. Det... Hvorfor liker du å lage kunst? For at det er befriende. Hvorfor liker du å lage kunst? Jo, fordi at det er befriende godt, godt sagt. Mm-hmm. Liksom kreativitet... Som i stedet for å bli sittende inn i huet og egentlig gjøre deg litt innsluttet, så får du liksom lov til å... Du skjønner hva mer? Ja. Hvordan fikk jeg så mye grønt der? Jeg har ikke brukt håndflatene til målet i dag. Vet du, men jeg liker en glad måling på den her. Synes egentlig det er ganske ordentlig. Mhm. Da føler man seg litt som en maler slash kunstnerperson også. Kunstner. Kunstner. Ja. Vi kan være enige om det. Jeg har veldig mye av det garnet her. Vil du ha litt? Vil jeg ha litt garn? Jeg bruker nesten ikke garn. Ja. Det var veldig mjukt. Ja. Det er viskose. Er viskose tre? Det husker jeg ikke. Jeg tror det. Skal vi sjekke det? Jeg tror telefonen det min. Vi må finne ut. Vent, jeg må finne telefonen min. Prøv å google det. Wikipedia. Wikipedia, min. Rayonfiber. Viskose var egentlig mellomprodukter for å produsere... Regenererte cellulosefiber, men har etter hvert blitt synonymt med rayon og kunstsilke. Den lages av celluloseeksantat. Cellulose er jo, resta fra tre. Tre. Det er laget av tre. Da har vi lært det også i dag. Hva tror du at det blir? Et eller annet. Men det skal ikke bli en elefant, for det bildet som henger over TV-en skal jeg ta med ned hit og male opp og få til å bli en elefant. Mm. Men, så da kan ikke dette bli en elefant? Nei. Nei. Akkurat nå vet jeg ikke hva det blir da. Nei. Vi får se. Ja. Ja. Så det er litt farlig å si at det hjørnet skal jeg ikke borti. Nå har jeg kommet deg litt her. Nei, men det gjør ingenting. Men det er litt farlig å si at jeg ikke skal borti det hjørnet, hvis du skjønner. Ja, det er det. Det blir bare tull, jeg. Men det er det som er morsomt. Ja. Ja.